arbeider vi båka i det. God dag alle sammen. Du ser nå et nytt opptak av et foredrag som ble sendt direkte 29. september 2021. Jeg skal straks dele presentasjonen. Velkommen til dette digitale foredraget, som jeg har kalt Sametingets valgmanntall, en konfliktzone. Jeg heter altså Torunn Pettersen, og jeg er ansatt som forsker ved Sami Alla-skola i Kautokeino. Forskningsdagene er en årlig forskningsfestival innrettet mot allmennheten. Tittelen på foredraget henspeiler på at årets tema for festivalen er fred og konflikt. Fred og konflikt er et tema som ifølge arrangørene åpner for mange aktuelle og viktige problemstillinger, uten at de nødvendigvis fører til entydige svar. Men, sier arrangørene, ved å sette sånne spørsmål på dagsorden, kan debatt oppstå og dilemmaer løftes fram. Det kan i sin tur medføre engasjement og ny kunnskap blant tilhørere og deltakere. Det er da også min ambisjon med dette foredraget. Mer presist handler foredraget om ulike typer holdninger til Sametingets valgmanntall i Norge. Det betyr at valgmanntallene på svensk og finsk side ikke vil bli omtalt i dagens tekst. Jeg tar heller ikke opp hva Sametinget i Norge er, og hvordan det kom til. 2 spørsmål står sentralt. Hvem bør kunne delta i det samiske demokratiet? Og hvorfor er ikke alle mulig kvalifiserte innmeldt i valgmanntallet? Rent formelt er foredraget en presentasjon av 2 kapitler i en bok som ble publisert på Cappelen Damm Akademisk nå i august. Boka heter Sametingsvalg, tilhørighet, deltakelse, partipolitikk. Den er et resultat av forskningsprosjektet Sametingsvalgundersøkelsen 2017. Tidligere har det vært gjort tilsvarende undersøkelser av sametingsvalgene i 2009 og 2013. Det ene aktuelle kapittelet er kapittel 2, valgt av og blant samer og enkelte andre spørsmålstegn. Ulike velgergruppers holdning til kriteriene for å delta ved sametingsvalg i Norge. Det andre kapittelet er kapittel 3, de uregistrerte, mennesker med samisk tilknytning utenfor Sametingets valgmanntall. Mine medforfattere er Jo Sagli og Mikkel Berg Nordli. Boka har fri tilgang, så klikk og les. Før jeg går videre, vil jeg fremheve 3 generelle trekk ved de fleste valg. For å ha stemmerett ved et gitt valg, må man oppfylle visse kriterier. For å utøve stemmerett, må man være innført i et gitt valgmanntall. Det hører dessuten med at for å kunne korrigere feil eller mangler i et valgmanntall, så må systemet gi mulighet for kontroll eller ettersyn. For valg av sameting må det rimeligvis finnes noen samiskrelaterte kriterier som definerer retten til å delta ved akkurat denne valgtypen. Dessuten må det altså være et opplegg for å registrere dem som vil anvende akkurat denne retten. Og her er det at Sametingets valgmanntall har sin rolle. Det er nemlig blitt etablert som et lovfestet, definitorisk og registreringsmessig redskap for å gjennomføre sametingsvalg i Norge. Den såkalte sameloven fastslår for det første at et eget landsomfattende sameting skal velges av og blant samene. Dernest fastslår loven at stemmerett betinger at man på valgdagen er innført i nettopp Sametingets valgmanntall. For å kunne stå der må man, grovt sagt, oppfylle 2 kriterier.
Det ene kriteriet er et såkalt subjektivt kriterium om å oppfatte seg selv som same. Det andre kriteriet er et såkalt objektivt kriterium om samisk som hjemmespråk innen minst 1 av 4 generasjoner. Og, som det også fremgår, man må selv kreve seg innført. Det er ikke noe som skjer automatisk. Så er det som kjent diverse forhold som bidrar til at det ikke uten videre er klart hvem som i praksis kan og vil melde seg inn i Sametingets valgmanntall, og som dessuten foretar den selvvalgte, aktive handlinga som innmelding faktisk er. De her forholdene er dels historisk, men nutida spiller også inn. Jeg skal dvele litt ved denne situasjonen ved hjelp av en slags sirkelfigur med det jeg kaller skjematiske samiske populasjoner. Utgangspunktet er den lyseblå sirkelen som vises ytterst. Den skal illustrere at det i Norge finnes en gitt populasjon som består av alle som har en faktisk forbindelse til samisk språk, i den form det er spesifisert i sameloven, altså med referanse til hjemmespråk under oppveksten innen 4 generasjoner. På figuren heter denne ytre utgangspopulasjonen P0. De stadig mindre sirklene som følger innenfor P0, representerer ulike former for avskalling fra den opprinnelige språkpopulasjonen. I den neste sirkelen, som er mørkeblå og kalles P1, gjenstår de som er kjent med at og på hvordan måte de har en hjemmespråkforbindelse til samisk språk. Av ulike årsaker er det nemlig ganske utbredt å ikke ha sånn kunnskap. Vi kan derfor anta at P1 er en del mindre enn P0, kanskje ganske mye mindre. Men akkurat hvor mange som hører hjemme hvor, kan ingen vite. Det finnes nemlig ingen tall for sånt. Videre i figuren dekker den mørkegrønne sirkelen P2, dem som i tillegg til å ha en samisk språkforbindelse, oppfatter seg selv som same. Også her indikeres avskalling, ved at P2 er fremstilt mindre enn P1. For selv om man har en kjent objektiv samisk som hjemmespråkforbindelse, er det ikke gitt at man også har en subjektiv selvidentifikasjon som same. Helt innerst så finner vi en lysegrønn sirkel kalt P3. Den består av dem som oppfyller begge manntallskriteriene, og som dessuten faktisk har blitt innført i Sametingets valgmanntall. Og denne P3, den kan vi tallfeste, i og med at valgmanntallet jo telles opp. Men vi vet ikke hvor mange innmeldte det kunne ha vært, dersom alle kvalifiserte og mulig kvalifiserte hadde valgt å melde seg inn. Oppsummert antyder figuren at alle de 3 innerste populasjonene er dynamiske. De har alle et potensial for vekst. Men saken stopper ikke der. På dette bildet har figuren fått en ekstra populasjon, kalt PX. Den skal symbolisere at helt fra ideen om et samisk folkevalgt organ ble lansert, har det tidvis vært debatter om å åpne for en viss utvidelse av stemmeretten. Fokus har spesielt vært på mennesker som helt klart ikke selv har såkalt samisk bakgrunn, men som via bosted eller ekteskap har blitt integrert i et samisk miljø, og som derfor oppleves som en del av et samisk fellesskap. Men debatter til tross, lenge var det lite kunnskap om hva den jevne sametingsvelger egentlig mener om Sametingets valgmanntall. Hva mener de som allerede er velgerregistrert om dagens kriterier? Og hva mener de om selve registreringen?
I velgerundersøkelsen for 2013 ble det for første gang tatt med denne typen spørsmål. Det ble det også i 2017, og i kapittel 2 i boka tar vi for oss et par av dem. Det ene spørsmålet var: det har vært en del debatt om kriteriene for å melde seg inn i Sametingets valgmanntall. Hva er din mening om disse kriteriene? Det var 3 svaralternativ. At kriteriene bør endres sånn at færre kan melde seg inn. At de bør endres sånn at flere kan melde seg inn. Eller at kriteriene er bra som de er. Som vi skal se, så indikerer svarene markant og stabil støtte til dagens kriterier. De grønne feltene på denne figuren viser at både i 2013 og 2017 var det ca. 2/3 som var tilfreds med kriteriene som de er. De blå feltene viser at ca. 1/4 mente at kriteriene bør endres, sånn at flere kan melde seg inn. Samtidig viser de gule feltene at det også er en andel på ca. 10% som mener at kriteriene bør innsnevres. Oppsummert, flertallet støtter dagens kriterier. Blant dem som mener at de bør endres, er det klart flest som mener at de bør utvides. I kapitlet har vi også sett på hva ulike velgergrupper mener om det å utvide eller innsnevre kriteriene. Veldig kort oppsummert fremkom spesielt 2 hovedtendenser. Og jeg tar nå fram en tabell som har mye info. Jeg skal ikke kommentere alt, men vi fant for det første at selv om alle partier har flere velgere som vil utvide enn som vil innsnevre kriteriene, så er stemmegivning i 2017 den grupperingsfaktoren som skiller sterkest. I den øverste raden kan vi se at det er størst andel utvidere blant Høyre, Arja og FrP sine velgere. Minst utvidere er det blant NSR og Senterparti-velgere. Litt uventet er det kanskje at Arja og FrP-velgerne også var de som hadde størst andel som vil innsnevre. Der hadde Ap og Høyre lavest andel. En annen hovedtendens er at ønsket om å innsnevre kriteriene er mest utbredt blant velgere som har ulike former for sterk samisk tilknytning. Tilknytning er da definert ut fra geografi, samisk språkkompetanse og samer i egen omgangskrets. Jeg kan ellers nevne at i boka har vi også med litt om endring over tid. Blant annet kan man merke seg at i 2013 var andelen utvidere blant Ap-velgerne dobbelt så stor som blant NSR-velgerne. Det var 35% versus 17%. I 2017 så var denne forskjellen krympet til 22% versus 18%. Altså en endring fra 18 prosentpoeng forskjell til 4. Så til det andre spørsmålet i kapittel 2. Dersom kriteriene for Sametingets valgmanntall skulle endres, sånn at flere får rett til å melde seg inn, synes du følgende grupper bør kunne melde seg inn. Svaralternativene var 5 grupper av personer som etter dagens manntallskriterier implisitt anses som ikke-samer. For hver gruppe kunne man svare ja, nei eller vet ikke. I boka blir de her gruppene delvis referert til som innmeldingskvalifikasjoner, oppnådd via henholdsvis ekteskap, samboerskap, foreldreskap eller fellesskap i form av langvarig tilknytning til samisk miljø, eller det å være bosatt i forvaltningsområdet for samisk språk. Og hva ble så svarene? På denne figuren viser søylene andelen ja-svar til at personer i den gitte gruppa bør kunne melde seg inn
dersom kriteriene skulle utvides. Grønne søyler viser 2013, gule viser 2017. På begge tidspunktene svarte opp mot halvparten ja, til at i så fall bør ekteskap og fellesskap kvalifisere til innmelding. Det er markant mer enn for de 3 øvrige foreslåtte innmeldingskvalifikasjonene. Over hele linja er det litt lavere ja-andel i 2017 enn det var i 2013. Det fremkom ellers relativt små, men likevel noen forskjeller mellom ulike velgergrupper i dette spørsmålet. De som vil vite mer om dem kan ta en titt på figur 2.6 i den nedlastbare boka. Jeg minner for ordens skyld om at flertallet av de innmeldte altså vil beholde kriteriene som de er. Svarene om å utvide til nye grupper er nok mest av typen dersom, hvis, så fremt i fall. Så langt har det handlet om de allerede manntallsinnmeldte sine holdninger til Sametingets valgmanntall. En annen interessant gruppe er personer som har ulike former for samisk tilknytning, men som av ulike grunner er uregistrert. Det er tema i kapittel 3. Hva tenker de uregistrerte om valgmanntallet, og om sin egen status i forhold til det? Samtidig er det å være uregistrert veldig variabelt. Det er en uensartet gruppe. I kapittel 3 lanserer vi derfor et mer finslipt begrepsapparat for å kunne samtale om det å være uregistrert samisk tilknyttet. Begrepene benytter vi så som ramme for å legge fram variasjoner av tenkemåter og situasjoner som kan ligge bak ikke-registrering. Vi gir mye plass til stemmer som representerer de ulike variantene. I tillegg gir kapittel 3 stemme til noen samisk tilknyttede personer som per i dag helt klart ikke har rett til å melde seg inn, men som ut fra sin livssituasjon kanskje kunne ha tenkt seg å gjort det. Kapittel 3 tar også opp ulike forståelser av valgmanntallet som fenomen, men her og nå er det bare tid til å ta med et kort riss av det aktuelle begrepsapparatet. Vi starter med å dele de uregistrerte samisk tilknyttede i 2 hovedgrupper. Gruppe 1 er personer som oppfyller både det subjektive kriteriet om å oppfatte seg selv som same, og minst ett objektivt kriterium om samisk som hjemmespråk innen minst 1 av 4 generasjoner. Gruppe 2 er personer som ikke oppfyller begge kriteriene. Her passer det å smette inn et raskt tilbakeblikk på figuren med de ulike populasjonene. Denne figuren er som nevnt ment å illustrere ulike former for avskalling fra en utgangspopulasjon med forbindelse til samisk språk. Det er ikke gitt at alle med objektiv samisk språkforbindelse automatisk oppfatter seg selv som same. Og det er heller ikke gitt at alle med både samisk språkforbindelse og subjektiv samisk selvidentifikasjon faktisk krever seg innført i Sametingets valgmanntall. I tillegg har figuren med populasjon PX, som består av såkalt integrerte, som rent faktisk ikke oppfyller noen av dagens manntallskriterier. Så tilbake til hovedgruppe 1 i begrepsapparatet. I hovedgruppe 1 har vi analytisk plassert 3 undergrupper. Det finnes aktivt uregistrerte som har et bevisst ønske om å ikke være innmeldt. Det finnes passivt uregistrerte som egentlig ikke har valgt å stå utenfor, men de har ikke blitt til å melde seg inn. Det finnes dessuten noen som faktisk har usikker registreringsstatus. De vet ikke selv om de er innmeldt eller ikke. I hovedgruppe 2, de som ikke oppfyller begge kriteriene, har vi først plassert personer med usikker samiskhet. De er av 2 slag.
Noen er usikker på om de har en samisk identitet som er sterk nok til at de oppfyller det subjektive kriteriet, selv om de vet at det objektive er på plass. Andre er usikre på egen slektshistorikk, og de vet ikke om de oppfyller minst ett objektivt kriterium. Til slutt har vi altså tatt med en undergruppe kalt lovbestemt uregistrerte. Dette er personer som uten å møte et eneste objektivt kriterium, likevel opplever å ha en sterk samisk tilknytning. Enkelte kunne kanskje satt kryss ved det subjektive kriteriet på innmeldingsskjemaet, men uten samisk språkbakgrunn tilsier loven at de skal stå utenfor Sametingets valgmanntall. Sametinget skal velges av og blant samene. Generelt er det vanlig å se på stor oppslutning om valg som en god ting. For å kunne stemme må man være registrert. Helt siden Sametingets valgmanntall ble etablert, så har det vært store og små kampanjer for at flere skal melde seg inn, ut fra en antagelse om at det kontinuerlig finnes et vesentlig antall kvalifiserte og potensielt kvalifiserte som ikke har krevd seg innført. Utsagn som er presentert i kapittel 3 tilsier at flere typer uregistrerte antagelig vil kunne rekrutteres til innmelding med aktiv og målrettet informasjon. Samtidig er det selvfølgelig også en rett å velge bort det å delta i sametingsdemokratiet. For selve stemmerettskriteriene gir kapittel 2 et bilde av nokså bred enighet om at dagens kriterier er OK. Dog er det en liten åpning for å inkludere visse grupper av dagens lovbestemt uregistrerte, spesielt da via ekteskap og fellesskap. Generelt er ingen valgreglement skrevet i stein. I demokratiske stater er det en idé at beslutninger som tas av folkevalgte organer skal kunne påvirkes via valg av dem som berøres. De 2 kapitlene om interne og eksterne holdninger til Sametingets valgmanntall tilbyr i sum et fundament for videre refleksjon og debatt rundt hvem som kan, bør og vil delta i det samiske demokratiet i form av sametingsvalg. I hvor stor grad det passer å kalle Sametingets valgmanntall for en konfliktsone, kan nok variere. De ulike posisjonene som vi har påvist, indikerer uansett at det i hvert fall dreier seg om stridsspørsmål, som kan være krevende både for det enkelte individ og på gruppenivå. Til slutt tar jeg med at kapittel 3, og for så vidt også andre kapitler, også har med litt om hvordan valgmanntallet oppfattes. For mange er innmelding mer motivert av det å markere sin samiske identitet eller arv, enn av det å kunne stemme for å påvirke samepolitikk. Andre kapitler i boka tar for seg valgmanntallets vekst, og hvordan veksten fordeler seg mellom de 7 valgkretsene. Og som vel alle som følger samepolitikk vet, der har det skjedd mye de senere årene. Og kan hende vil den utviklingen gjøre valgmanntallet til en konfliktsone på nye måter. Takk for oppmerksomheten, og les gjerne mer i den nedlastbare boka. Den finnes lett på nettet ved å søke på de 2 første ordene i tittelen.